Den her nå har vært alternativ Danielle Nilsen da. Har inn en ny mot nå på inneren der, men det blir litt brei. Skal vi jage nå på der, så har inn en ny mot nå. Ja. Og si om si med Danielle Nilsen der, på inn.
Norges raskeste funksjonær.
en fart, en ekstra fart der. Og se Det er Gustav Dahlstrøm på Stefan Drevan. Det noe som klarer å gjøre på Stefan Drevan? Det var samme motor, Dahlstrøm på Stefan Drevan. Ja, så ser han det her kniving med pølsa, Dahlstrøm. Og så på skjermen fra Lissa, som det skjermen så langt. Ja, så blir det taket der, Lilja Lundrøm. Og ruller opp og lander på siden. Det er kjempebra, så er det debutanten av Oskar Johansen, som bomber Oskar Johansen på giringa. Og da er det Buer da, som går i teten her. Ja, så masse. Så er det Helgesen i femte spåret, eller sjette spåret der. Det er Helgesen som reiser for meg, Sindre Silva i midtre ledd der. Det er Sindre Silva som tar tjenten oppover her nå. Det er vel spåret her på
Ja, så kommer det, Kjempele. Ja, så går det på høyre. Vi får se om det er de som ender. Oi, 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 oi,
som leder han her i startnummer 3-1-3. Total bilen altså, Turbo Doris, Isabel By, kjem opp her nå. Ja, har jo vært med litt blende hen da, gjennom sommerfesten av Turbo Doris bilen her da. Og så har Daniele Nilsen slettet forbi seg en ordentlig. Ja, så har Daniele Nilsen problemer der, ikke noe god å kjøre lenger bilen til Daniele Nilsen. Jeg synes man blir en driv, kanskje ikke vet hva man prøver. Ja, det Emil Nordbyn som oppe på andre plass nå, men i tet Isabel By da. Det jo ingen som kan tro Isabel By, det hun stormer nedover her nå. Skal vel ta imot målflagget nå da, Isabel By? Ja, da skal seieren telle Mjøsbyen, Hamar. Riktig nok på feil side, men vi gir deg stor applaus. Ja, da, Isabel By da, som vinner sommerfestivalen 2024 her på Brekka i Arevar. Det blir Emily Nordby som inne nummer 2. Så det kamp om tredjeplassen her nå. Skal du prøve deg på noe da, Karian Moberg? Og kløsjer ut der. Ja. Det blir vel... jeg vet ikke om som fikk tredje der. Der tør jeg få svaret på. Kanskje publikum vet. Det kjempebra start. Det Johannes. Johannes er med bra på minstredje. Så det Christian Durin. Stein Runo, du Lindemark, som tett foran senter han, så vi Bjørn Tvedt på tredje. Det Johannessen som nede på en fjerdeplass her. Ja, skal vi se om vi får ut... Lindemark går i alternativet, senter han blir og meg inn der. Den kommer du ut den da, Bjørn Tvedt. Ja, Bjørn Tvedt blir og meg inn der. Så har jo dette her... Shaken start her da. Ikke bare shaken til start, det var slutt på. Ja, men Stein Runo Lindemark kommer til en ny passering her foran Sæderland. Nå synes jeg Sæderland har fått bra tempo ute på plassen her. Ja, det er jo godt. Festival i Arevar, da får han være en sentral.
vi Sondre Jaren, som nummer tre. Men Jaren har også vært innom alternativet. Ja, han ligger og jakter nå, Sondre Jaren. Ja, gjør det. Se, Jaren prøver å se på inn her. Jaren på innersiden av Mia Sjendal her. Der koster Sondre Jaren der videre. Ja, du var bra for, og så ser vi Stensrud har mistet det bak i der nå. Og så er det! Ja, så er det Stensrud for øvrig! Og det er blod nå på hengeparkeringen! Da er det Stensrud!
flagget henger ute, det bryr seg ingenting om på målflagget henger. Nå er det veldig ugang da.